Jeg heter Roy Steffensen, og jeg Fremskrittspartiet sin fylkestingskandidat nummer 10 i Rogaland. Arbeiderpartiet i Sandnes ønsker å innføre eiendomsskatt, og de vil det skal koste 3000 kroner i året per bolig. Og i Stavanger så snakker Arbeiderpartiet sin gruppeleder om å doble eiendomsskatten. Vi i Fremskrittspartiet er imot at politikerne alltid skal ta den letteste utveien, som er å legge byrden over på deg som innbygger i form av økte skatter og avgifter. Vi ønsker i stedet for å se på om det er mulig å effektivisere kommunene ved konkurranseutsette tjenester og nedprioritere tjenester som ikke er lovpålagte. Fremskrittspartiet er din garantist mot eiendomsskatt. Fremskrittspartiet er din garantist mot å måtte betale leie på egen bolig. Stem Fremskrittspartiet i september.